Bohrs atommodell fra 1913 beskrev atomet som et system der elektronene beveger seg i skall i tillatte avstander rundt den positivt ladde atomkjernen. Hans modell er den første som trekker inn kvantefysikken i beskrivelsen av atomet. Kvantefysikken var imidlertid i rask utvikling, og på midten av 1920-tallet utviklet Erwin Schrödinger og Werner Heisenberg dagens atommodell, basert på kvantefysiske prinsipper. De foreslo at vi kan ikke beskrive nøyaktig hvor elektronet er, vi kan bare regne ut sannsynligheten for å finne det i et bestemt område. Områder hvor det er høy sannsynlighet for å finne elektroner ble kalt orbitaler, og hver orbital har plass til to elektroner. Dette høres umiddelbart veldig annerledes ut enn Bohrs modell, men trekk fra Bohrs modell finnes igjen i dagens atommodell. Det viser seg imidlertid at hvert skall består av en eller flere orbitaler med ulike energinivåer og ulik form i rommet. Så la oss se nærmere på hvordan K-skallet, som har plass til to elektroner, rommer en sfærisk orbital kalt en 1s-orbital, som vi kan se avbildet her. Det betyr altså at det er stor sannsynlighet for at elektronene beveger seg rundt inni denne sfæren, som vi kan se illustrert. Men i stedet for å tegne elektronene inn i denne sfæren, så kan vi putte det her for å vise at det er i 1s-orbitalen. Hvis det er ett elektron til som virrer rundt inni denne sfæren, så kan vi også plassere det her for å vise at det tilhører 1s-orbitalen. Ett-tallet viser at orbitalen er i det innerste skallet, og s angir hvilken type orbital det er. La oss gå videre og se på l-skallet, som rommer en ny sfærisk orbital, som kalles en 2s-orbital. Det rommer også tre orbitaler som stikker ut fra kjernen, som vi kan se presentert her. Denne formen for orbitaler kalles p-orbitaler. Disse blir kalt 2px, 2py og 2pz. 2-tallet forteller at de ligger i det andre skallet innenfra. P forteller om typen orbital, og x, y og z, at orbitalene ligger langs hver sin akse i rommet. Det viktige å legge merke til her er at elektroner i 2s-orbitalen har lavere energi enn 2px, 2py og 2pz. Derfor vil denne orbitalen fylles først. 2px, 2py og 2pz-orbitalen ligger på samme energinivå. I slike tilfeller vil det fylles ett elektron i hver orbital før noen av orbitalene får to elektroner. Altså, hvis ett elektron fylles i 2px-orbitalen, vil det neste elektronet fylles i 2py eller 2pz-orbitalen. La oss nå prøve å fordele elektronene til nitrogen i disse orbitalene. Totalt har nitrogen 7 elektroner. 2 av de er allerede fylt i 1s-orbitalen, og resten er presentert her oppe. Husk at orbitalene med lavest energi fylles først, og at for orbitaler med lik energi fylles hver orbital halvveis før en orbital fylles helt. Så sett videoen nå på pause og prøv å fylle ut disse orbitalene. Hvis du nå har forsøkt å plassere de 5 elektronene til nitrogen, er du antageligvis klar for fasiten. De 4 første elektronene fylles opp i de to orbitalene med lavest energi. Altså 2 elektroner i 1s-orbitalen, og så 2 elektroner i 2s-orbitalen. De 3 siste elektronene vil havne i hver sin 2p
orbitalen. Så 1 i 2px-orbitalen, 1 i 2py-orbitalen, og 1 i 2pz-orbitalen. Som sådan. Så dette er altså elektronfordelingen til nitrogen. For å fylle 2p-orbitalene helt, trenger vi 3 elektroner til, som da fordeles 1 i 2px-orbitalen, 1 i 2py-orbitalen og 1 i 2pz-orbitalen, som sådan. Denne elektronfordelingen tilsvarer grunnstoffet neon, som er en av edelgassene. Edelgassene reagerer sjeldent med andre stoffer, og med orbitalmodellen er det lett å skjønne hvorfor. Med bare fylte orbitaler får atomet lav energi og blir derfor veldig stabilt. For grunnstoffene etter neon holder det ikke med K- og L-skalle. Vi trenger også M-skalle for å få plass til alle elektronene. M-skalle består av 1 3s-orbital og 3 3p-orbitaler, i likhet med L-skalle. Men i tillegg har det 5 3d-orbitaler. D-orbitalene har ganske merkelige former, som dere kan se på bildet. De 5 3d-orbitalene har imidlertid høyere energi enn den minst energirike orbitalen i det neste skallet, altså N-skallet. 4s-orbitalen i N-skallet vil derfor fylles før 3d-orbitalene i M-skallet. Det viser seg altså at skallene ikke lenger er klart adskilte når vi kommer langt unna kjernen, men at de mest energirike orbitalene fra ett skall kan ligge høyere enn de minst energirike orbitalene fra skallet over. Elektronene vil fortsatt gå inn i den minst energirike orbitalen. Det betyr at N-skallet vil begynne å fylles opp før M-skallet er fullt. La oss igjen prøve å fylle inn orbitalene for et grunnstoff. Denne gangen fosfor, som til sammen har 15 elektroner. 10 av disse elektronene er allerede fordelt, så spørsmålet er hvor skal de siste 5 elektronene? Ta nå paus videoen og prøv å fylle ut orbitalene. Har du gjort det, da ser du at fosfor, i tillegg til å fylle opp K- og L-skalle, fyller 3s-orbitalen med 2 elektroner, og de siste 3 elektronene fordeles da i hver sin 3p-orbital. Så 1 i 3px-orbitalen, 1 i 3py-orbitalen og 1 i 3pz-orbitalen. Dette er ikke ulikt nitrogen, selv om der var det 2s-orbitalen som var fylt og 2p-orbitalene som var halvfulle. Hvis vi nå ser på periodesystemet, så kan vi se at nitrogen og fosfor står i samme gruppe her. Grunnstoffer som står rett under hverandre i periodesystemet har som regel samme type elektronfordeling i de ytterste orbitalene. Og det gjør at de får lignende egenskaper. Vi sier at de tilhører samme gruppe. Da man først bestemte seg for å arrangere periodesystemet slik at stoffer med lignende egenskaper ble plassert sammen i grupper, visste man ikke hva som gjorde dem like. Dagens atommodell forklarer oss hvorfor. På slutten av perioden med fosfor finner vi argon, edelgassen. Argon har 3 fulle 3p-orbitaler som sådan, og det gjør at atomet har lav energi og er stabilt, og reagerer derfor i liten grad med andre stoffer,
selv om 3D-orbitalene ikke er fylt. Kalium, som har 19 elektroner og er det neste grunnstoffet, har heller ingen elektroner i 3D-orbitalene. Det viser seg jo at 4S-orbitalen har lavere energi, og da blir den fylt først. Først når vi kommer til skandium, som totalt har 21 elektroner, første av innskuddsmetallene, den lave blokken midt i periodesystemet, begynner det å fylles elektroner i 3D-orbitalene. Så dette blir altså elektronfordelingen til skandium. De ulike orbitaltypene kan nemlig finnes igjen som blokker i periodesystemet. Grunnstoffene i de to gruppene lengst til venstre, pluss helium, markert i grønt her, har de ytterste elektronene sine i S-orbitaler. Denne delen kalles derfor S-blokken. Blokken består av de 6 gruppene ytterst til høyre. Alle grunnstoffene der har de ytterste elektronene sine i p-orbitaler. D-blokken med ytterelektroner i d-orbitaler finner vi som sagt i midten. Og grunnstoffene som er forvist til 2 ekstra linjer nederst tilhører f-blokken, som vi ikke skal komme nærmere inn på nå. Det vi fort kan si er at for f-blokken kommer det en ny type orbital inn, som kalles F-orbitaler. Dagens atommodell forklarer altså ikke bare hvorfor grunnstoff i samme gruppe har lignende egenskaper, men også hvorfor periodesystemet blir seende ut slik det gjør når vi grupperer grunnstoffene etter egenskaper. Dagens atommodell er en matematisk modell basert på Schrödinger-ligningen. En formel man kan bruke til å regne ut hvordan elektroner rundt atomkjernen oppfører seg, og hvor det er høy sannsynlighet for å finne dem. Ligningen ser slik ut. Å løse Schrödinger-ligningen er på ingen måte enkelt, og kan bare gjøres nøyaktig for hydrogen og helium. Men den kan gi gode tilnærminger for alle atomer, slik at den kan brukes til å beregne egenskaper og reaktivitet for et hvilket som helst grunnstoff i periodesystemet. Schrödinger-ligningen gjør det også mulig å beregne egenskapene til molekyler og bruke datamaskinen til å simulere kjemiske reaksjoner. Etter hvert som datakraften har økt, har slike beregninger og simuleringer blitt en stadig viktigere del av kjemien, ofte i tillegg til eksperimenter, men noen ganger i stedet for når eksperimentet i virkeligheten ville være for farlig eller umulig å gjennomføre. Dette gjør det for eksempel mulig for oss å beregne hva slags kjemiske reaksjoner som skjer på en nøytronstjerne langt ute i universet. Vi trenger altså ikke å dra dit, noe som ville vært umulig. Dagens atommodell er med andre ord svært kraftfull, og lar oss både beskrive og forutsi verden rundt oss på molekylnivå på en helt annen måte enn det var mulig med tidligere modeller.